tryllegryta. Ok. Og så tar du av meg hornet når du først er i gang. Ja. Sånn, ja. Nå begynner du å ligne noe her. Der, ja. Sånn. Mekaniske hender på plass. Ha! Flott. Da kan vi trylle. Hvordan skal vi få Arild til å snakke? Jo! Vi kan finne frem kjemisette og pakke det opp. Be stikk og hente en kopp. En kopp med kaffe og en fluesopp. Nå skal vi se, jeg bare teller til tre før jeg slipper noen dråper av dette oppi det. Kaffe, takk. Når røyken stiger opp, betyr det at det virker, tror jeg. Be, gi meg på full. Be, gi meg på full. Vent, det er det. Nei! Jeg sa påfyll, ikke påfyll! Jeg klarer meg uten deg. Amrun, neste vers! Amrun, ja, Amrun, ja, det er så stor. Du kan snakke til oss med sjøhestor. Dråper med blandingssaft og fire dråper te. Et hvitløksfette med bø og en klippe med sne. En bitteliten dash med lyd. Med lyd. En bitteliten flaske fri. En anelse hestehår og truer fra i vår, og vi sanker det vi sår. Og nå gjenstår det bare en liten trylleformel. Hokus, krokus, hikke, hakke. Gjør Arild stor og gi ham evnen til å snakke.